noen gang lurt på hvor juletretradisjonen kommer ifra? Vi sier gjerne at det på begynnelsen av 1500-tallet i Sør-Tyskland. Og så sprer den seg da. Først var det håndverkslaug, og så kommer det da utover det med å ha et sånt frodig, evig grønt tre rundt seg. Det jo noe som livgivende, så juletreet jo på en måte et symbol på livet. Så kommer det da til Danmark, Sverige på 1700-tallet, Danmark, sånn rundt 1800. Og så har vi det første juletreet i Norge, 1822. Men vi har her på utstillingen også noen juletre som har gamle, kan vi si. 1830-tallet, slutten av det, Gustava Kiellands tre. 1841, her Robert Dahls tre. Så her har vi gammel juletre-tradisjonen.